Ola Tunander, seniorforsker ved Prio, hvor vil du plassere kveldens gjest? Ja, han har spelat en betydande roll och alltså han nu sista året så kommer han ju då med en film som heter The War You Don't See. Och det säger ganska mycket om hans fokus, alltså att se visa den det kriget som vi inte får se på vanliga dagsnyttsändningar. Mm. Och där det är den tragiska delen av kriget och också det mørke spillet bakom kriget. Og det er det vi skal snakke med han om etter hvert. Åsne Seierstad, journalist, baltist i Morgenbladet og Newsweek, forfatter som kom hjem fra Libya for et par dager siden. Du har møtt ham tidligere. Han refser oss journalister. Han har han er svært kritisk til makthaverne, og det er vel ofte der vi journalister, og også vi som dekker kriger, at vi glemmer hvem som egentlig står bak de som har startet krigene. Og han er en som på en måte med kunnskap insisterer på å finne ut hva som skjer på bakken, fordi makthaverne vil alltid prøve å lure oss. Det er hans versjon, og det klarer han å underbygge i filmer og i bøker, at han går bak retorikken og bak den propagandaen som vil bli servert. Og det har han også fått bøtter og spann av medaljer for, ikke av statsapparater, men av organisasjoner. John Pilcher, you have criticized the role of the media when covering international conflicts. What are your biggest concerns? Well, my biggest concern is that journalists don't merely report wars, they promote wars, they beat the drums of wars, they help wars begin. So they play a role other than reporting wars. And I'm not talking about all journalists, there are so many fine correspondents who do a good job, but often they are the honorable exceptions to a system that encourages journalism to speak for governments. Han mener altså da at reporter, journalister, krigsjournalister bygger opp under kriger, er med på å rettferdiggjøre kriger, altså starte kriger, men at det finnes da heldigvis hederlige unntak. How can you say that? How can I say it? Yeah. Well, I just said it. It's very easy because it's the truth. And I've been reporting wars for a very long time, and that's my experience. And if you ask how can it be said, cast your mind back to the Iraq War. If journalists had done their job and investigated the lies that led up to that war, questioned them seriously, and I'm talking about the United States, where journalism really matters mainly, to a certain degree in Britain as well, but mainly the United States. Had journalists done that job instead of amplifying and echoing the deceptions, then according to many distinguished journalists now in the United States, such as Dan Rather, who I interviewed, the CBS anchor, that war, that invasion may not have happened. That's how I can say it. Because we didn't investigate what? I didn't investigate that there were no weapons of mass destruction. Mm. I mean, also that that was the rationale, you may remember, for attacking Iraq, and there were none. Han mener altså at et veldig godt eksempel er Irak-krigen, som kunne vært unngått hvis journalistene hadde gjort leksa si og undersøkt påstandene da selvfølgelig om disse masseødeleggelsesvåpenene. What do you think about the phenomenon embedded? Well, most journalists are embedded, and it doesn't apply to war. In fact, the most serious embedding happens right here in studios, where journalists reflect the view of the broadcasting institution or the view of a media consensus. Political writers particularly are embedded. They're embedded around the government. They certainly are in Britain, and they themselves say that. And in war, where lives are at stake, the embedding means that, and I've been embedded myself, it means that you have often very little choice but to reflect the view of the force that you're with, or to reflect the
to report what you're shown, to give a certain point of view. If you're independent, then you have other choices. Yeah, but we invited you as an independent, and we have the right for free speech in our studio, don't we? I don't know your program very well. Do you have free speech in your program all the time? I'm not sure you do, but I don't know your program very well, so I can't really speak. Do you think the media are intentionally blurring? We're not talking about your program. No, we are not. We are not. Indeed, we are not. So that's probably not wise to discuss something I don't know very well. Well, let's discuss what you really know a lot about. Do you think the media are intentionally blurring the truth? Well, it's been going on for such a long time. It's a very old thing. It's been... The last British war reported without censorship was actually the Crimea in the mid-19th century. And the most embedded war was probably the First World War. Mm-hmm. I've reported a number of wars, and including Vietnam. There was in Vietnam a, I would say, a voluntary embedding. In other words, the reasons for being there were not often addressed, were not often challenged. The tactics were challenged, and the tactics were often criticized, but the actual reason for being there... So you could come out of a war like Vietnam, in which 3 million people died in a total travesty, and in the United States, people would be saying, not least President Reagan, that it was a noble cause. Made some mistakes, yes, but it was a noble cause. You have been covering conflicts for decades. What can you say about the change in journalism during those years in the conflict areas? I think journalists have many more restrictions on them now. Mm-hmm. I feel a great deal of sympathy for my colleagues who now have to cover, because they have to be on the end of a microphone almost all the time, a satellite phone. You know, they can have e-messages running through their brains. They have never had time to think. I think I'd hate it if I was doing it now. Mm-hmm. So that said... I think journalists do have a responsibility to recognize where what these restrictions lead to, and they lead to an even greater embedding, I believe, than ever before. When a producer can ring you up in the middle of the night and say, what's happening, and you don't know what's happening, but you've got to say something, I think we need a bit of rebellion. Vi trenger å være mer rebeller i yrket vårt, Åsne Seierstad. Han sier at vi trakk vel inn Dagsnytt 18 her, men så hoppet vi over det. Snakket om at journalister i dag, i forhold til da han begynte som krigsjournalist, nok har vanskeligere forhold å jobbe under, fordi det skal gå raskere, og fordi det er mer restriksjoner på det vi sier. Er det forhold som du kjenner deg igjen i? Ja, absolutt. Jeg kan bare fortelle fra Libya nå. Og da var det hver eneste dag så dro verdenspressen ut i fronten til Sirte og ventet, fordi den har stått stille i 3-4 uker. Men fordi man er så redd for å ikke være der akkurat den dagen fronten faller, selv om det eneste som skjer da er at faktisk da er Gaddafi-soldatene slått i den byen og går videre til Banu Wali, til neste by. Altså det er ikke egentlig en stor og viktig sak, annet enn at man markerer en slags slutt på krigen, men fordi man er så redd for å ikke være til stede. Og det gjelder også om man er New York Times eller Guardian, selv om ikke de er noen som skal rapportere hvert minutt, men fordi de har online, altså websider, de har nettutgaver, som gjør at det er på en måte en slags misbruk av tid og krefter, da, at alle gjør absolutt det samme. Fordi for å avdekke
hvilke overgrep, altså hvor krigen har gått galt, så må man faktisk ha en sterk rygg nok til å tørre å gå egne veier, og tørre å ikke være der alle de andre er, og tørre å kanskje gå glipp av noe. Så jeg tror nok at vi jakter mer i flokk enn en man gjorde før, nettopp fordi at man vet nå hvor alt skjer gjennom nettet, og nettet forteller oss hvor ting skjer. Så men du er ikke det mest utpregede flokkdyret i brakka, for du går dine egne veier og gjør noe som ikke så mange andre gjør, nemlig at du går inn i et konfliktområde, eller et område som er full av oppløsning, så å si, eller en krigszone, og så blir du der. Ja, altså, det er jo noe som er, altså, det er det viktigste. Nå har jeg bare gjort en bitteliten brøkdel av det Pilger har gjort, for det er jo nettopp det som betegner han, at han har en sånn standhaftighet i forhold til det å bli og avdekke og ikke gi seg før han har hele historien. Men jeg tror absolutt det, altså, i dag så trengs det flere frilansere faktisk som går egne veier, fordi veldig mye av det jeg har gjort hadde jeg ikke kunnet gjøre hvis jeg var fast ansatt et sted. Men hva er det du får som ikke vi andre får da? Ved å tilbringe tid så får du jo, du rekker å oppleve mer, men også det å ikke la seg tvinge av dagsnyhetene, men tørre å lete der hvor det faktisk kanskje ikke er de store nyhetene, men det er mulig at det er der man finner ut hva som virkelig skjer, altså om det er, jeg brukte mye tid nå i flyktningeleire, for altså det er jo også en etnisk rensing som skjer i deler av Libya, og som det ikke er så mye rapportert om her, hvor det er hele byer på størrelse med Lillehammer og Moss som er helt tomme, utbrente. Alle er borte. Hvor er de? Dette vet jeg at Ola Tonander skal snakke litt mer om etter hvert, men vi må nesten takke av vår hovedgjest her, for man venter på ham nede i Chateauneuf studentsamfunnet. John Plitzer, they are waiting for you, your audience. Mm-hmm. They are waiting for you down there, so you have to leave. I'm very sorry about that. Goodbye. But that was the agreement. Thank you very much, and good luck to you. Ola Tonander, du er også blant de som kritiserer dekningen av kriger som vestlige journalister gjør. Hva er det vi gjør feil som oftest? Jeg tror at man, når man kommer i flokk til eksempel, så serveres det en mengde informasjoner. Og det som journalist i et krigssituasjon, så er det mye svårt å finne informasjon. Man kommer til et helt nytt land, og der er det krig, og man vil så å si ikke være kanskje just i selve krigszonen. Og da får man denne informasjonen serveret som man da spiser. Og den er oftest helt fel. Den er, altså det er den ene sidens propaganda, og det er den man serverer sedan den befolkning som da leser aviser og lyssnar på NRK og så videre. Og det er ikke så lett å handskas med det da. Men man kan naturligtvis, om man ägnar sig och går på djupet och snackar med dem som är på andra sidan, så får man en annan bild av situationen. Mm. Så när det gäller Libya alltså då, så är det klart att där har man ju då ofta i Norge fått föreställningen om att det var liksom en befolkning som står mot en diktator. Men i verkligheten så är det alltså ett antal stammar som står lite grann mot varandra. Och en del stammar stöter upp om Gaddafi, ganska betydande stammar stöter upp om Gaddafi, medan andra stammar stöter upp om Benghazi och så vidare. Och det är alltså ett treck i krigen som vi förstår för mycket av, vi följer då någon kritiker, alltså Ola Tonander, Mikael Hem, som styreleder Internationella Reporter. Vad säger du då? Det hörs helt förfärligt ut detta. Ja, men det er jo for så vidt riktig at norske krigsdekningen den gir ikke hele bildet av de krigene Norge deltar i. Det er for eksempel i Afghanistan, så har vi vært i krig i snart 10 år. Ikke en avis eller et mediehus har hatt en fast korrespondent i Afghanistan. Og det gjør jo at man må sende reportere inn som er der i korte perioder, og som aldri får tid til å være på bakken, knytte kontaktnettet man trenger for å få alle sidene av saken og alle opplysningene. Og det gjør at vårt bilde av krigen kommer, man flyr inn, får en tur av forsvaret, får en briefing av Utenriksdepartementet og Forsvarsdepartementet, og er veldig liten del av det er uavhengig rapportering. Det er noen selvfølgelig. Åsne Seierstad har jo vært uavhengig i Afghanistan, og vi har Anders Sømmehammer
som bor i Kabul. Som fikk fritt ordprisen. Som fikk fritt ordprisen. Men, og Aftenposten har også en korrespondent i området som er med i Afghanistan, men det er ingen mediehus som har hatt en fast korrespondent. Og det svekker dekningen.